Tusen takk. Og så vil jeg da gjerne begynne med å få takke for invitasjonen. Og samtidig understreke at det overhodet ikke har ambisjoner om å få sagt alt som kan sies om temaet. Det var klart for meg i utgangspunktet, og det har blitt enda klarere etter hvert som jeg har jobbet med det. Jeg har derfor valgt å konsentrere meg om noen nøkkelpunkter, innrettet mot en invitasjon til praksis, heller enn det å utdype de historiske aspektene. For ordet er deg nær, i din munn og i ditt hjerte, skriv Paulus til de kristne i Roma. Å sitere der skriftene i sin egen jødiske tradisjon, nærmere bestemt 5. Mosebok. Ja, om våre hellige skrifter er historiske dokumenter, så er de nemlig også kilder til åndelig liv i nåtiden. Og med det som grunnlag kan vi spørre, hva er så meditativ bibellesning? Bibelen vet vi hva er, og vi har erfaring med det å lese. Vi vet derfor også at det finnes ulike måter å lese på, og ulike måter å nærme seg bibeltekster på. Det som skiller meditativ bibellesning fra andre tilnærmingsmåter, både til lesning og til Bibelen, det er at det vi først og fremst søker her er å komme i dialog, ikke bare med teksten, men med Gud selv. Konstitusjonene for nonnene i Dominikanerordenen, som er min orden, uttrykker det kort og godt i avsnittet om Lectio Divina, som er det latinske navnet på denne formen for lesning. Det er en form for lesning som har som mål en ekte samtale med Gud. For, og her siterer de Ambrosius, med ord som også finnes hos mange andre, for eksempel Hieronymus, Augustin og Isidor av Sevilla. Vi taler til Gud når vi ber. Vi lytter til ham når vi leser de hellige skrifter. Så nøkkelordene her er altså en ekte samtale med Gud. Til grunn for en slik lesning ligger troen på, eller i alle fall håpet om, at Gud åpenbarer seg i og gjennom bibelteksten. Det vi kaller en sakramental forståelse av teksten. Vi har å gjøre med en menneskelig realitet, et synlig tegn, i dette tilfellet det skrevne ord, som formidler en usynlig nåde, Guds nærvær. Ordene er i seg selv menneskeord, men i og ved dem taler Gud til oss. Ikke bare i de begivenheter som en gang skjedde og som de beskriver, men her og nå. Denne innstillingen er spesielt sterkt til stede hos kirkefedrene, som gjerne trekker linja både til eukaristien og til inkarnasjonen. Hans legeme og blod er den hellige skrift. Og når vi spiser den, har vi Kristus, skriver kirkefaderen Origenes i sin traktat om påsken. Uvitenhet om Kristus og uvitenhet om skriftene er uvitenhet om Kristus, sier hans senere kollega Hieronymus i prologen til kommentaren til Jesajas bok. Og Thomas Aquinas, som vi alltid må sitere, på sin side skriver at Kristi hjerte betegner den hellige skrift som lærer oss Kristi hjerte å kjenne. I nyere tid har pave Benedikt understreket analogien med eukaristien i dokumentet Verbum Domini, skrevet etter bispesynoden om Guds ord i 2008.
Han snakker her om proklamasjonen av ordet i liturgien, men det kan utvides også til å gjelde i vår personlige lesning. Og jeg siterer, «Ordets sakramentalitet kan da forstås i analogi med Kristi realpresens under det konsekrerte brødets og vinens skikkelse. Opplesning av Guds ord under den liturgiske feiring medfører en erkjennelse av at Kristus selv er nærværende og henvender seg til oss for at vi skal ta imot ham.» Det er altså det betyr en sakramental forståelse, at vi tror at i skriften er Kristus selv nærværende og henvender seg til oss for at vi skal ta imot ham. For Guds ord fortsetter våre konstitusjoner, det er Kristus. Det er ham vi lytter til i de hellige skrifter, for alt i dem taler om ham. Det er dog ikke alltid like åpenbart hvordan, må vi jo innrømme. Og som Augustin sier, alt i skriften taler om Kristus, men man må vite og lytte. Så den meditative bibellesningen åpner derfor for en bredere tolkningshorisont enn den rent bokstavlige. Slik tolkning finner vi eksempler på allerede i det nye testamentets bruk av det gamle. For eksempel når Paulus i Galaterbrevet bruker forholdet mellom Sara og Hagar til å utdype kontrasten mellom de som insisterte på Torah-praksis også for hedningekristne, og de som mente at dette ikke var nødvendig. Dette har en dypere mening, skriver Paulus. Kvinnene står nemlig for to pakter. Og hos kirkefedrene får den mystiske eller allegoriske bibeltolkningen virkelig blomstre. Så hvis noen trenger hjelp til å komme i gang, så er det bare å kikke på en preken fra Gregor av Nyssa eller Bernard av Clairvaux. Og etter hvert så begynner man å snakke om skriftens firefoldige betydning. En bokstavlig eller historisk mening, som ikke nødvendigvis betyr at alt skal tolkes bokstavlig eller som historie i strikt moderne forstand, og tre åndelige tolkninger, den allegoriske, den anagogiske og den moralske. Den bokstavlige tolkningen, sier katekismen, er den mening skriftens ord har slik eksegesen kommer fram til etter riktige fortolkningsregler. All fortolkning av den hellige skrift bygger på den bokstavlige mening. Så om det er de åndelige meningene som blir mest aktuelle i vår sammenheng, så betyr det altså ikke at den historiske er uvesentlig, tvert imot. Den legger grunnen for alle de andre. Og vi ser det veldig tydelig i katekismens videre definisjoner. Den allegoriske tolkning klarlegger den mening begivenhetene har i Kristus, så vi kan nå frem til en dypere forståelse av dem. Overgangen gjennom det røde hav er et tegn på Kristi seier og dermed på dåpen. Og dersom man ikke kjenner betydningen av den historiske overgangen gjennom det røde hav, da forstår man jo heller ikke allegorien. Det samme gjelder den anagogiske tolkning, som tolker begivenheter og virkeligheter etter deres evige mening, slik at de løfter oss opp, derav anagoge, det greske ordet, til vårt himmelske fedreland. Slik sett er kirken på jorden et tegn på det himmelske Jerusalem. Og den moralske tolkningen er basert på 1. Korinterbrevs prinsipp. De begivenheter skriften omtaler er blitt skrevet ned til advarsel for oss. Det vil si de skal lede oss til å handle rett.
For å finne disse dypere meningene, må vi lese på en litt annen måte enn når vi leser for å skaffe oss informasjon eller underholdning. Når det gjelder skriften, skiller drøvtygging seg fra vanlig lesning, som vennskap skiller seg fra en flyktig visitt, og broderlig kjærlighet seg fra en tilfeldig hilsen, sier munken William av Saint-Thierry. Og fortsetter, lesningen skal tjene hensikten. Hvis en leser virkelig søker Gud i sin lesning, da vil alt han leser arbeide sammen med ham og for ham med dette for øyet. Og selve lesningen blir da bare en del av en lengre prosess. De aller fleste som har lest eller hørt noe om Lectio Divina vil være kjent med de klassiske fire fasene, slik vi har fått dem overlevert fremfor alt fra Gigo Kartøyseren. Det blir litt historie likevel, med andre ord. Lectio, lesning. Meditatio, meditasjon. Oratio, bønn. Og contemplatio, kontemplasjon. Den bredere tradisjonen derimot, både før og etter Gigo, nevner imidlertid flere faser. For eksempel cogitatio, det å tenke eller å grunne over, og studium, som begge ville falle inn under Gigos meditatio. Samt også operatio eller actio, nemlig det å omsette ordet til levd liv. Hvilket på Gigos tid ble ansett som en slik selvfølge at det brydde man seg ikke om å nevne. Andre vil kanskje være mer vant med den ignatianske tradisjonen, som her i Norge jo er blitt utbredt spesielt gjennom retreatbevegelsen, under betegnelsen Jesusmeditasjon. Og den bygger på de samme prinsipper, men vekten legges da særlig på leserens innlevelse i teksten, gjennom fantasien og følelsene, der hvor Gigos meditatio mer handler om å gjenta selve ordene for å trenge inn i deres dypere mening. Når jeg nå velger å nevne dette her under punktet «Hva er det?» heller enn «Hvordan gjør man det?», så er det helt bevisst og med følgende grunn. Dersom vi fremstiller disse metodene som en trinnvis instruksjon om hva man skal gjøre, så tror jeg det er stor fare for enten at man blokkerer den organiske prosessen og liksom tar kontroll over den, eller blir for opptatt av å gjøre det riktig og dermed miste fokus. Det som i all annen kommunikasjon mellom personer. Prinsipper for en god samtale kan være et veldig nyttig verktøy. Men hvis vi under selve samtalen blir mer fokusert på kommunikasjonsteorien eller vår egen prestasjon enn på samtalepartneren, da går vi lett glipp av det vesentlige. Personlig så liker jeg veldig godt begrepet fra ørkenfedrene, som vi finner blant annet hos munken Johannes Cassian, han som brakte ørkenfedrenes åndelige lære til Vesten, nemlig ruminatio, drøvtygging. For det dekker det hele. Både lesningen hvor vi først tar inn føden, og deretter smaking, tygging og svelging gjennom studium, meditasjon og bønn. Og det fanger også vekselvirkningen mellom de ulike fasene godt. Oppgulp av det vi har begynt å fordøye, ny tygging og svelging, helt til vi har fått ut alt det vi trenger av både næring og smak. Hvis jeg skulle prøve meg på et kreativt forslag, som likevel er helt i tråd med tradisjonen, så kunne vi kanskje også snakke om konservatio. For Maria,
heter det hos Lukas, tok vare på latin conservabat, alt som ble sagt, eller alle disse ord, og grunnet på det i sitt hjerte. Maria bevarer, konserverer det hun hører. For den meditative lesningen er ikke over når vi lukker boka og reiser oss. Et rabbinsk ordtak sier at ordet virker selv om man glemmer, og i en sakramental logikk så er det nok noe i det. Samtidig må vi bevare det ordet vi har mottatt for at det skal kunne bli i oss og virke. Og dominikaneren Jordan av Saksen skriver at det er to måter å bevare Guds ord på. Den ene hvorved vi bevarer i minnet det vi tar imot med øret. Den andre hvorved vi setter ut i livet det vi har hørt, og lar det bli synlig i gjerning. Og dette bringer oss da til punkt 2, nemlig hvorfor. Det er ikke uvesentlig. Hva er vitsen med meditativ bibellesning? Hvorfor skal vi gi av vår dyrebare tid til det? Det enkleste svaret finner vi egentlig i skriften selv. Du skal alltid ha denne loven på tungen, og grunne på den både dag og natt, står det i Josvas bok. For salig er den som har sin glede i Herrens lov, og grunner på hans lov dag og natt. Han er lik et tre plantet ved rennende vann, det gir frukt i rette tid, og løvet visner ikke. Alt han gjør skal lykkes, leser vi i Salme 1. Og salige er de som hører Guds ord og tar vare på det, sier Jesus selv i Lukas evangeliet. Så vi har altså både det gamle og det nye testamentets vitnesbyrd og løfte om salighet å støtte oss på. I tillegg så har det fra kirkelig hold i den senere tid kommet stadige oppfordringer om å gi skriftlesning i en bønnens atmosfære en fast plass i troslivet. Helt fra Annet Vatikankonsil og frem gjennom de tre siste pavene. Og den nåværende har gått så langt som å si at tilbedelse av Guds ord tilhører kristenlivets hjerte og selve dets identitet. Men hvis vi skal prøve oss på et litt mer reflektert svar enn at pappa sier at vi bør gjøre det, hvorfor? Nå skal jeg fortsette å sitere paven, men allikevel. I den apostoliske konstitusjonen Vultum Dei Querere, å søke Guds ansikt, som er rettet til kontemplative nonner, så utdyper paven emnet og forklarer at den meditative lesningen av Guds ord er en kunst som hjelper oss å bevege oss fra den bibelske tekst til livet. Det er en eksistensiell tolkning av den hellige skrift. Ved den kan vi bygge bro mellom spiritualitet og dagligliv, mellom tro og liv. Prosessen som Lectio Divina innleder, sier paven, er ment å skulle føre oss fra å høre til å lære å kjenne, og fra kjennskap til kjærlighet. Lectio Divina bør hjelpe dere til å dyrke hjertets lydhørhet, visdom og innsikt. Så meningen er altså at den meditative bibellesningen, samtalen med ordet, skal nære vår tro og vårt liv. Det vil si gjøre at vi lever, styrkes, vokser og utvikler oss. Sitatet fra 5. Mosebok som vi åpnet med lyder i sin helhet:
Ordet deg helt nær. I din munn og i ditt hjerte, så du kan leve etter det. Vi spiser for å leve, selv om mange kan finne stor glede i god mat. Og her leser vi for å leve, om vi enn også har lov til å nyte selve lesningen. I tillegg så tror jeg at selve prosessen former oss, at den meditative bibellesningen i seg selv er en sterk motgift mot noen av de virusene vår kultur og vår samtid lider av. Kanskje ikke korona, men i alle fall overfladiskhet, stress, overstimulering, mangel på empati, både med andre og med oss selv, og dårlig kommunikasjon. Og det er kanskje nettopp ved de punktene som kan være litt krevende. Nettopp fordi det dreier seg om tekster fra en annen tid og en annen kultur, utfordres vi til å senke farten og åpne oss for fremmede måter å tenke på og uttrykke seg på, og prøve å sette oss inn i dem. Vi inviteres til å lytte og søke å forstå, ikke hva vi tror eller vil at teksten skal si, men hva den virkelig sier. Og ikke bare hva den har sagt til andre en gang, men hva dens budskap sier til meg personlig, her og nå, i min livssituasjon. Og så er det også det at en tekst har en annen dynamikk enn et bilde, og en bok har en helt annen dynamikk enn en nettside. Og det er veldig fint med sånn teknikk og sånn, men og man kan lese Bibelen på nett, og man kan selvfølgelig be med et bilde, men det er noe med det å lese i en bok som bringer inn en ekstra dimensjon. Fordi bildet gir deg alt på en gang. Selv om du må bruke tid for å ta inn alle detaljene. Mens teksten er lineær, den går bortover sånn. Og du kan bare ta den ordentlig inn ved å ta ett ord, én setning, ett avsnitt om gangen. Og i en bok så har du bare én side om gangen. Det er ikke som en nettside hvor du bare ruller og ruller videre sånn. Eller kanskje til og med har flere tabs åpne samtidig og switche mellom dem. Dette er ikke bare kortreist mat, ettersom ordet deg nær, det er også slow food. Både forberedelsen og fordøyelsen tar tid. Vi lever også i en tid hvor ord er mange og ofte veldig store. Og det er et tegn på at de er billige. Å lese Bibelen meditativt kan hjelpe oss å gjenfinne respekten for ordet. Det skrevne ord og det talte ord, som bærer av sannhet og mening, som et pant på trofasthet og ekthet. Enkelte som har vanskeligheter med bibellesning, fremholder at fordi det er så mange ord i dag, så vil man helst slippe dem når man ber. Og det er selvfølgelig en legitim innvending. Samtidig så vil jeg påpeke at den meditative bibellesningen, mesteparten av tida, består nettopp av få ord og mye stillhet. En slik måte å lese på vil etter hvert forme vår måte å tenke og snakke på. Ikke bare innholdet, men selve måten. En meditativ måte å lese på, hvor vi først lytter og etter hvert responderer, heller enn å skvise ut av teksten det vi synes at vi trenger eller har lyst til å høre, former oss til bedre kommunikasjon.
Samtalen har verdi i seg selv. Vi har vendt oss til en måte å kommunisere på hvor effektivitet får forrang. Og enhver diskusjon avgjøres ved at en eller flere av deltakerne trekker fram mobilen, går inn på Wikipedia eller leser opp orakelsvaret fra Google. Men komplekse spørsmål, som meningen med livet, hva som er det gode liv, hvordan vi best kan leve ut vårt kall, hvordan vi kan møte og håndtere lidelse, de kan ikke avgjøres med et par tastetrykk. Og i den meditative bibellesningen lærer Gud vår far sine barn å snakke, slik som vi lærte å snakke som barn, ved at våre foreldre snakket med oss. For Faderen som er i himlene, står det i Dei Verbum, kommer i de hellige bøker med stor kjærlighet sine barn i møte, og han taler med dem. Og slik kan vi også lære å gjenkjenne hans stemme overalt hvor han taler. Slik det står også i våre konstitusjoner, det er ham vi hører i kirkens stemme, som taler til oss i troens sakramenter, hyrdenes undervisning og de helliges eksempel. Det er ham vi hører når verden og våre søsken kaller på vår kjærlighet. Men hvordan? For mange vil være kjent med teorien og være enige i grunnlaget, men så stopper det likevel opp før de liksom kommer i gang. For hvordan gjør man det? Og som nevnt så tror jeg at de klassiske trinnene i en sånn prosess fortrinnsvis bør forstås deskriptivt heller enn preskriptivt. Det er en beskrivelse av hva som skjer, og kan fungere som en slags skisse eller modell, men ikke som et slags steg-for-steg-program som skal følges slavisk, og som alltid gir det ønskede resultat dersom vi bare gjør det riktig. For en ting er det at vi risikerer å henge oss opp i metoden, men et kanskje enda viktigere poeng er at dette vil gi oss følelsen av at vi fremdeles har kontroll. Og det er nettopp kontrollen vi må slippe dersom vi virkelig skal komme inn i den meditative lesningen. Vi må la oss lede av ånden og gi Kristus rom til å tale. Og her har jeg altså falt for fristelsen til å la meg inspirere av beskrivelsen av vår ordens grunnlegger når han gjør sin Lectio Divina, som er beskrevet i et lite skrift som heter Sankt Dominikus ni måter å be på. Hvor det fortelles at etter tidebønnene og takkebønnen som bes i fellesskap ved måltidene, fant han seg raskt et sted og satte seg der alene for å lese eller be. Og disse enkle innledende setningene gir oss to viktige indikasjoner for vår egen praksis. For det første så understrekes sammenhengen mellom personlig lesning og den felles liturgiske bønnen. For selv om vi leser alene, så leser vi som en del av et troende fellesskap i tid og rom, som har overlevert skriften til oss, og som også lever av den. Og dessuten så kan det å ta for seg de bibeltekstene som brukes i liturgien være en god hjelp til valg av tekst. Ganske enkelt. For det andre et helt banalt punkt, men hvor mange av oss nok har stort forbedringspotensiale, nemlig tid og sted. For det å finne en passende tid og et egnet sted
kan ha stor innflytelse på hvor fruktbar lesningen og bønnen blir. Vi er kroppslige vesener, og våre fysiske omgivelser påvirker oss. Å ha en fast tid og en fast rytme kan være en god hjelp til stabilitet. Om morgenen før man gjør noe annet, eventuelt om kvelden før man går til ro, er klassiske tidspunkter som fungerer for veldig mange. I alle tilfeller så gjelder det å velge et tidspunkt hvor man er mest mulig våken og mottagelig, samt å sitte et sted hvor man kan være uforstyrret, og fjerne eventuelle distraherende elementer, og legge til rette for en bønnens atmosfære, for eksempel ved å tenne et lys, eller å sette fram et ikon. Alt for å stille sinnet inn på den aktiviteten vi nå skal inn i. Det fortelles også at Dominikus antok en indre holdning hvor han var nærværende i seg selv og med Gud. Satte seg stille, og styrket av korsets tegn, åpnet han en bok foran seg og leste. Så om de ytre omgivelsene er viktige, så er det på grunn av den innvirkning de har på vårt indre klima. Et enkelt rituale kan være bra, og som alt annet begynner vi med bønn. Dominikus gjør korsets tegn, men det å påkalle den hellige ånd er også å anbefale, for her er fedrene helt samstemte. Hvis noen ikke har mottatt Guds ånd, kan de ikke på noen som helst måte skjønne Guds ord. Skriften må leses og tolkes i den samme ånd som den er skrevet i. For Kristi ånd er én, sier våre konstitusjoner. Det er et veldig bra dokument. Og det er ånden som i dypet av vårt hjerte stemmer vårt indre øre til Guds inngivelser. I tillegg, selv om det er en detalj, så vil jeg påpeke dette at Dominikus var nærværende i seg selv. Fordi jeg tror det er en viktig detalj. Skal det bli en ekte dialog mellom tekst og liv, så fordres det at vi er i kontakt med oss selv og vårt eget liv, med hva som virkelig rører seg i oss og rundt oss. Å kunne lese det Bernard av Clairvaux kaller erfaringens bok parallelt med skriften, er helt nødvendig for en fruktbar samtale. Vi kan selvfølgelig hente ut generelle leveregler eller trossannheter fra Bibelen, selv om det å sitere enkeltvers tatt ut av kontekst kanskje er litt vel lettvint. Men som Dietrich Bonhoeffer understreker, i den meditative lesningen lytter vi først og fremst etter hva Gud vil si til meg, for en gangs skyld, ikke primært til de andre. Det jeg hører kan bli nyttig for mine medmennesker, men akkurat nå er kallet rettet til meg. Og jeg er ikke på jakt etter gode poeng til en preken eller begrunnelser for mine teologiske posisjoner. Selv om det jeg hører i annen omgang kanskje også kan komme til nytte der. Den meditative lesningen er en slags toveis lesning. En lesning med to aktører. Jeg leser ordene i teksten, og teksten, ordet, Kristus, leser meg. Han er nærværende i sitt ord, og jeg må være nærværende og rede til å lytte. Bare slik kan et autentisk møte finne sted. Og det skjer med Dominikus. Det var, sier teksten, som om han samtalte med en venn. Og han er helt involvert med hele seg, fysisk og mentalt. Carl Gerwin og Joël Regnard bruker i sin lille bok Lexio Divina ordet interaktivt. Og det synes jeg er ganske bra, fordi det er nettopp det. Vi må engasjere oss. Og her kommer vi tilbake til de ulike fasene som vi var innom i begynnelsen.
Lesningen er bare starten. Han hever seg raskt fra lesning til bønn, fra bønn til meditasjon og fra meditasjon til kontemplasjon. Så vi begynner med å lese. Ikke store jafs, men langsomt. Flere ganger. Gjentar, kanskje høyt, ord for ord, setning for setning. Og så begynner tankene å stille spørsmål om teksten, om betydningen av et ord eller en setning, hvordan en hendelse som er beskrevet skal forstås, eller noe rører oss spesielt, og vekker en følelse eller et minne eller får oss til å reagere. Eller kanskje noe utfordrer oss, enten i våre holdninger eller i våre handlingsmønstre. Eller kanskje vi rett og slett plutselig oppdager i en kjent tekst noe som vi aldri hadde lagt merke til før. Og da kan vi stoppe opp. Gjennom å ta i bruk enkle hjelpemidler, for eksempel en ordbok eller en kommentar, så kan vi prøve å forstå bedre, men uten å gjøre det hele om til en akademisk øvelse. Og en måte å unngå den fristelsen på, kan være å stadig sende opp en liten bønn som å, liksom for å bevare fokus, eller stadig vende tilbake til selve teksten. William Assentieri sier at lesningen skal stimulere følelsene og vekke bønn, og bønnen skal avbryte lesningen. En avbrytelse som ikke forstyrrer lesningen, men som bringer sinnet tilbake til den, stadig mer renset og klart til å forstå. Og iblant er det kanskje ingenting som treffer. Og også da kan det å formulere en bønn være til hjelp, eller prøve å be seg gjennom ordene i teksten. Eventuelt lete litt i fotnotene eller en kommentar, men igjen uten å forville seg for langt bort. Hvis det ikke treffer, så kan vi lese videre. Det er ikke meningen at vi skal få ut av en tekst hele dens potensiale, for det er umulig. Som den hellige Efrem skriver, «Hvem, Herre, kan vel fatte hele rikdommen i et eneste av dine ord? Når det som unnslipper vår forstand er så mye mer enn det vi som tørstende drikker av kilden. Ditt ord har like mange aspekter ved seg som det finnes mennesker som studerer det. Vi er ute etter det Gud vil formidle oss denne gangen. Dominicus eksemplifiserer også et par grunnholdninger som Michael Casey, en kjent forfatter på området, nevner i sin bok Sacred Reading, nemlig ærbødighet og mottagelighet. Det fortelles at når han leste, æret han boken, bøyde seg for den, og noen ganger kysset han den. Og som om han ville takke en meget fremragende person for store velgjerninger, reiste han seg ærbødig og bøyde hodet. Og dette er selvfølgelig knyttet til det kontemplative aspektet. Ærbødighet, mottagelighet. Å forbli i stillhet, i nærvær av den elskede, som vi erfarer er til stede. Det er særlig evangeliene og Kristi egne ord som er gjenstand for Dominicus' ærbødighet, og det er for meg en annen detalj som er bærer av noe vesentlig. For i de senere årtier er det kommet ut en mengde bøker og andre hjelpemidler for å gjøre bibelteksten mer tilgjengelig, og for å støtte opp om den meditative bibellesningen. Og det er veldig flott. Men samtidig så lurer jeg på om det ikke noen ganger gjør at vi trekkes vekk fra selve bibelteksten og blir mer opptatt av å lese hva andre har sagt om den. Og nå må vi jo ikke forstå alt på egen hånd.
Og det å søke hjelp hos sine brødre og søstre for å trenge dypere inn i skriften er jo et velkjent prinsipp. Men likevel. Hvis vi aldri selv gir oss i kast med å lese, kan Bibelen forbli en lukket bok for oss. For hver og en av oss har noe å bidra med. Og, som Gregor den store skriver, skriften vokser med den som leser. Noen ganger er det helt uvurderlig å ha oppdaget noe på egen hånd, om det så bare er en liten detalj. Svaret er jo det samme om du har løst en ligning med to ukjente ved å bruke riktig regnemetode, eller om du har kikket på fasiten. Men det er et hav av forskjell når det gjelder din forståelse av problemet. Det siste som sies om Dominikus, det at fornyet og i fred med seg selv leste han videre i boken. Og i all sin enkelhet så gir det også en nøkkel til et viktig element, nemlig trofast og utholdende praksis. Den meditative bibellesningen er ikke en engangsforeteelse. Den vil bære frukt, men som såkornet på sikt. En av de store utfordringene vil derfor for mange være det å fortsette sin praksis. Både når man synes man har fått masse, og er litt sånn fristet til å tenke at nå er jeg utlært, og når den på overflaten ikke ser ut til å gi de ønskede resultater. Men hvordan vet man så om man gjør det riktig? Siden den meditative bibellesningen er innrettet mot et møte med Kristus, så tenker jeg at vi kan spore noe av dens autentisitet i de reaksjoner som den frembringer i oss. Og fra evangeliene kjenner vi noen typiske reaksjoner når mennesker møtte Jesus. Erfaringen av helbredelse og tilgivelse. En dypere erkjennelse av eget behov for omvendelse. Kraft til å reise seg igjen. Det at indre demoner plutselig gir seg til å skrike og rive i oss med forsterket kraft, før de så drives ut. En ny kallsbevissthet. Styrket identitet. Glede. Lyst til å bringe videre til andre det en har fått. Og for de som blir hos Jesus over tid, etter hvert en forvandling til å bli mesteren mer lik. Hvis jeg skal prøve meg på en kort oppsummering, så kan vi si at meditativ bibellesning er en måte å lese Bibelen på som i seg selv er bønn. Den er basert på en sakramental forståelse av teksten, og altså på tro. Og den innebærer en måte å tolke bibelteksten på som søker en større fylde av mening enn den rent bokstavlige. Den søker å lytte til Gud som taler her og nå for å kunne svare og samtale med ham. Det er en organisk prosess som går gjennom flere faser og involverer hele mennesket, slik at hele vårt liv kan næres og forvandles av Guds ord. Kontemplasjonen, erfaringen av Guds nærvær, kan bare være en gave, men å søke og lengte er den beste forberedelsen til å ta imot den. For om troen er grunnlaget for vår lesning, vil kjærligheten og lengselen være den beste motivasjonen. Vi elsker, eller ønsker å elske Gud. Derfor vil vi lære Gud å kjenne og leve etter hans vilje. Derfor vil vi lytte til hva han sier. Derfor søker vi ham i hans ord. Og i møte med Gud i ordet
vil vi også kunne få erkjenne at vi er elsket, og oppleve at kjærligheten kan få større og større plass i våre liv, både den kjærlighet vi tar imot og den vi gir.